Det er full fart ned på stadion, og dere gjør dere klart til den fotballhelga. Ja, her er det full fart. Det er det hele vika, og nå blir det, se bak meg da, Norges beste fotballdame som spiller landskamp mot Wales, kvalifiserer seg til EM. Masse folk som har meldt sin interesse allerede, og ikke minst her borte, guttene mine selv da, som skal ut mot Molde, slag om Møre og Romsdal her på søndag. Så dette blir fantastisk fotballhelg. Ja, Magne, litt spesiell kamp på søndag. Ja, det er veldig spesiell kamp. Jeg har jo spilt mot Molde noen gang, men i siste to årene med Stabæk og Viking, men dette blir jo ekstra spesielt med, hva skal du si, erkefienden, eller hva skal du si. Men ja, det blir kjempeartig. Jeg håper at det blir full stadion og fullt trykk, og at vi skal ta Molde for første gang siden 2003. Ja, nå beviste jo du i forrige kamp at hjertet ditt virkelig ligger i Ålesund, var det godt? Ja, det var godt for selvtilliten å få vise at det faktisk dukte noe. Så det var godt, og det ser bra ut på trening, og det går veldig bra. Så er det bare å ha samme intensiteten som vi hadde mot Stabæk. Da har vi sjans mot Molde, men slapper vi oss ned, så blir det tøft. Ja, klarer dere å holde stand? Ja, det tror jeg vi klarer. Det ga meg smak å spille så god fotball og vinne på bordebane, og nå kan vi vinne her på hjemmebane, så er det strålende og mot et fantastisk godt fotball. Hvordan synes du tida i Ålesund har vært? Begynner du å finne det til rette? Jo, men jeg har vært litt skadet, litt syk, så jeg har ikke fått ut det som jeg vet som bor i meg. Men den siste tida så har det løsnet litt rann, og mot Stabæk så var jeg heldig og fikk skåret to mål, men jeg kjente på treninga uka før at det satt litt mer, så jeg håper å bidra mye de siste tre kampene her nå, så vi kommer oss høyest mulig på tabelen. Ja, Cecilie, tilbake. Jeg holdt på å si på hjemmebane, og nå er det landskamp. Nå er det landskamp, og det er veldig kult å få muligheten til å være her med landslaget. Det er ikke hverdagskost. Nei, hvordan er det å være tilbake? Det er veldig deilig, og jeg elsker å være her i Ålesund, og hele Langevågen er rett på andre siden, og fantastisk bane og fasiliteter rundt, så det er helt supert. Og nå skal dere altså møte Wales, og rykta sier at dere har en god sjanse til å slå dem. Ja, det sier rykta, men fotballkampen skal spilles, og jeg vet aldri, men vi skal gjøre alt vi kan for å slå dem. Ja, og nå må vi lokke publikum til Color Line, og hva har du lyst til å si til deg? Jeg har lyst til å si, anbefaler alle å komme og se hvor langt kvinnefotballen har kommet, og hvor god vi har blitt, så jeg garanterer en god kamp hvis dere kommer.